Ødegaard da, Ødegaard da. Se på Messi, se på Messi. Det der er det vakreste målet jeg har skåret. Cheer, bro, chacho, amigos, og velkommen tilbake til episode 19 av Mission Martin. Og ja, i forrige episode så hadde vi en knakende god stream. Vi pika på 366 seere eller noe. Og jeg kommer til å legge ved bilder som dere har lagt ut på Instagram akkurat nå. Antakeligvis så ser ikke dere meg på skjermen akkurat nå, for det er bare masse bilder her. Men takk til absolutt alle som tok en selfie med streamen. Jeg kommer til å gjøre det i videre fremtid også, for fremtidige streams. Så hvis du ønsker å bli lagt med i videoen, så er det bare å ta en selfie med deg som ser på streamen. Utenom det så er dette her laget, alle de spillerne her, og jeg aner noen få forsterkninger. På streamen så plukket vi opp han karen her, Antoine Griezmann. Han har skåret 6 mål på 3 kamper og 3 assist. Det er omtrent 9 ganger så mye målgivende slash mål som Jackson Martinez hadde. Så ja, det var en god investering. Nå begynner laget å se veldig bra ut. Vi nærmer oss en 87-rated spiller. Jeg har råd til han, så kanskje vi plukker opp han i denne episoden her. Men videre så trenger vi en venstrebekk, fordi vi har litt sånn lavt rated venstrebekker. Derfor, mine kjære gutter og gutter, skal vi plukke opp en mann ved navn Jordi Alba. Og vi leter etter det med en del kontrakter også. Ei, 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 28 kontrakter med Shadow. Det er en klassespiller. Bang, nå har vi Alba i klubben. Gomez har dessverre gjort sitt for klubben. 700 coins betalt jeg for han. 20 kamper har han spilt. Og han har også fremdeles 59 kontrakter igjen. Målet for streamen, det var å rykke opp til divisjon 3. Klarte vi det? Å ja da, så absolutt. Som du kan se, current division, divisjon 3, 0 kamper spilt. Og forhåpentligvis skal vi få til 3 kamper i denne episoden. Og i og med at Martin skal spille hver eneste kamp, så må vi kjøpe litt fitnesskort. Så ja, det er jo en del av investeringen det her. Første kamp i Division 1. Nei, Division 1, hva sier jeg? Oi, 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 oi. Det her ser ut som å lage Division 1, men det er ikke å lage Division 1. Folkens, det er nå vi kommer til å begynne å merke at spillere begynner å bli gode. For nå er vi i Division 3. Vi møter på Suarez og Lewandowski. Ok, Parejo, Parejo, Parejo. Ok, greit, vi får den igjen. Ødegaard, Ødegaard, Ødegaard da, Ødegaard da, Ødegaard da. Sender den til Casemiro, eller Casemiro får den. Jeg vet ikke om det er siste gang, men vi får målet i hvert fall. Hurra! Det er så deilig, Casemiro. Casemiro er kanskje den mest undervurderte spilleren på laget per dags dato. Han har gjort utrolig bra saker, og jeg trodde rett og slett ikke at han kom til å være så god. Og der da, Ødegaard, nå går det gjennom, nå går det gjennom, og så chipper vi den inn til Kroos. Eller, jeg tuller at det er Griezmann, men vi går videre, og så bare gjør vi sånn. Så bare gjør vi sånn, og så bare, Griezmann, hva gjør du? Takle, å shit, hva gjør jeg her? Nei, og så Toni Kroos da. Det er så forbannet ufortjent, jeg har hatt hele den kampen her. Det er sånn noen tap. De sårer mer enn andre. Dette her er definitivt et av de, fordi jeg dominerte. Så folkens, hvis dere vil se 87-rated spiller Toni Kroos komme inn i neste episode, så legg ned like. Hvis vi når 1000 likes, så kommer han inn i neste episode. Han putta mot oss nå. Kanskje han kan gjøre det samme for oss når han blir med i klubben. Og neste lag har følgende. Lacazette, Fekir, et billig, men ekstremt bra høyt rated lag. Og så går han igjennom, og så er det pace. Pace meg i rumpa! Oi, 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 Ødegaard da! Hæ? Hvis han ender opp med å score på den corneren her, da gir jeg opp. Jeg visste det! Det er så piss. Griezmann, det er veldig bra. Bare, bang! Øy, straffespark, der da, dommer. Dommer, blås i den der fløyta, du! Det er så vakkert, Ødegaard til Griezmann. Griezmann chipper den, og der treffer du. Jeg holder på å gi opp livet! Hvordan er det mulig? Dette er viktig, Ødegaard. Dette er viktig. Nå må du få til noe. Bra spill! Putt den i mål, da! Der er Ødegaard. Du løser opp alt. Ødegaard, du danser! Ødegaard, nå er vi tilbake igjen. Kom igjen nå! En og alene Ødegaard som gjør alt på det laget her nå. Det er bare Ødegaard som får noe til å funke. Resten er bare sånn gjeng med sopphuler der som bomber hele tiden. Ok, Ødegaard, bare kli den her opp i nærmeste. Ja, det funket! Hva i alle dager, det funket! Jeg vet ikke om det regner som en assist, men det funket, gutta! 2-2! Ødegaard! Helten Ødegaard! Praise the Lord! Se på den gyllene gutten her, den gyllene gutten med den gyllene sveisen. Alt er gyllent, venn! Det er høyre slegget hans! For en helt han er! Han er seriøst den beste spilleren på dette spillet her. Ødegaard med en assist! Det er så deilig! Hva sier vi til det, gutta?
Og Martin Ødegaard, stjerna Martin Ødegaard! Dani Parejo skårte faktisk 2 mål nå, så han krever sitt recognition, for å si det sånn. Jeg tror jeg ble litt rød nå, fordi det kom litt sol gjennom ruta. Det er sol, gutta! Det er ikke ofte. Så Parejo og Ødegaard får 2 mål hver. Også i tillegg til det så får Ødegaard en assist, Parejo får en assist, og Casemiro får en assist. Siste motstander har Infor Martial på topp med en litt mindre likt person ved navn Diego Costa. Men vi går videre fra det og ser på resten av laget. William Payet og også Bolasie. Det er en veldig god angrepsrekke i hvert fall. Shit. Det der kan seriøst ikke være seriøst. Det er da Bifuma, du har tonnevis med farte, bokstavlig talt. Vi bare løper igjennom. Kan vi få opp noe her da? Kan vi få opp noe? Ødegaard, oi. Ok, greit, det ble mål. Så der har vi den. Martin bare takler den videre til Rakitic. Briljant spill, Martin. Det er så piss. Jeg gir bare bort ballen. Og så hvis jeg skårer nå, hvis du skårer nå, Costa. Er du tilbakestående? Deilig, Martin. Sender igjen den til Bifuma. Bang! Yes, da sitter den. Det er litt flaks, men gud, det er en tut av en passning fra Martin. Og i tillegg til det så skårte han et pissmål, så det der er fortjent. Hvis jeg straffer... Dommer, din partiske sav! Helt ærlig, nå må du gi deg, dommer. Jeg får aldri noen avgjørelse liksom min vei, men han får jo alt. Men jeg redder jo den for det, da. Det er jo... Se på Ødegaard, det er så lekent! Se på Ødegaard! Se på Messi! Det der er det vakreste målet vi har skåret så langt. Jeg gir blanke skill moves. Det der er det mest tekniske målet vi har skåret så langt i den serien. Det er så ballkontroll. Han bare svinger frem og tilbake og dribler hele laget. Helt ærlig, Martin er helt syk på det spillet her. Der har vi en... Det ble 3-3. Uavgjort. Martin med, etter min mening, seriens beste mål så langt. Det var sykt det siste montasjemålet vi skåret også. Men det der, det krever så mye skills. Ikke i form av skill moves, men skills som i form av teknisk begavenhet. Vi runder av med 4 poeng. Vi har tapt 1, uavgjort 1 og 1 seier. Noe som jeg ser på som relativt greit. Ok, la oss bare se på det her. Han flyr forbi 1 spiller, så går han 1 touch videre. Flyr forbi enda 1, det er Koscielny. Og så går vi videre. Mangala, han er ut av spill. Han fortsetter å gå samme retning. Og bang, der plasserer han bare den rolig inn i venstre side. Det er rart å si det, men det er så Martin. Mål. Han bare tar en etter en, bare går forbi alle sammen, fortsetter samme retning, og den der rolige avslutninga, det er bare så, det er kalma, hvem er Ronaldo, hvem er Messi, det er Martin Ødegaard. Så der har vi tabellen, folkens. Hvis dere får til 1000 likes, så kommer Toni Kroos inn i neste episode, da får vi nok en checklist, check it off, og vi nærmer oss stadig slutten på Mission Martin. Nei, det er bare tuller, vi har mange episoder igjen, men neste episode er faktisk 20, da går vi over på 20-tallet, det blir dritfett. Men ja, hvis du er ny, så ta og trykk på abonner. Det er helt gratis, alt det der. Så da kan du følge med på hver eneste episode som kommer ut. Utom det så har jeg vært Randulle, og jeg håper dere har en fantastisk dag. Snakkes!